Etter 11 dager på lokale og regionalbusser på vei fra Lindesnes til Nordkapp, var det herlig med en ordentlig hviledag. Jeg sov lenge om morgenen og tok turen ut i Bodøs gater i halv 11-tiden. Gode kolleger på jobben hadde tipset meg om å besøke Jektefartsmuseet. Jeg og en annen besøkende ble vist rundt både i det flotte sensommerværet og inne på selve museet, av en fantastisk formidler som satte oss grundig inn i et tema som var ukjent for i hvert fall meg. Jeg istemmer varmt anbefalingen fra kollegene om å besøke Jektefartsmuseet hvis du skulle være i Bodø en dag. Et fremragende museum. Utpå ettermiddagen tok jeg turen innom Luftfartsmuseet. Jeg brukte størstedelen av tiden i fløyen av museet som tok for seg sivil luftfart, da det er temaet som interesserer meg klart mest. Utstillingen om pionertiden i norsk luftfart var utmerket. God morgen. Det var en fin dag i går. Jeg var på Jektefartsmuseet, et utmerket museum. Og på Luftfartsmuseet har jeg fått meg en god nattshvil. Det er riktignok ganske tidlig. Klokka nettopp passert 7, og i dag ble det en lang dag i bussen. Først til Narvik, og deretter til Tromsø. Det blir solklart den lengste dagen når det gjelder antall kilometer på denne turen. Morgensolen lyste godt opp på vår vei nordover. Bodø var det nordligste stedet jeg hadde vært før, så alt som fulgte lenger nord var en helt ny opplevelse for meg. Det var godt med folk i bussen, og alt lå til rette for en flott reisedag. Naturen ut fra Bodø var rolig langs veien og spektakulær i horisonten. I Fauske takket vi jernbanen for følget og fulgte E6 videre nordover. Det flotte været fulgte oss hele veien. Utsikten ut vinduet, med fjell som speilet seg i fjordene, strømmet mot oss etter hver sving. Vi passerte små husklynger langs veien, som oftest helt inne i de smale fjordene. Etter å ha kjørt gjennom Middagsfjelltunnelen, kom vi ut i det vakreste landskapet på turen i dag. Her fikk vi virkelig nærkontakt med fjellene, før vi forsvant inn i den 4,5 km lange Kobsgardtunnelen.
Like før vi ankom ferjeleiet på Bognes, stoppet vi for å bytte buss. Bussen vi tok fra Bodø skulle fortsette videre på ferja ut til Sortland i Lofoten, mens bussen vi byttet til skulle følge europaveien på ferja fra Bognes til Skarberget. Jeg var ikke forberedt på å bytte buss, så jeg fikk ikke tatt bilder eller film av bussbyttet. Da vi kjørte langs Ofotfjorden, fikk vi gleden av å nyte synet av toppene ute i Lofoten. Min neste busstur i Nord-Norge må gå til Lofoten. Er det noen som har forslag til hvordan jeg kan få det til å bli en reiseutfordring? Kanskje jeg kan få til en tur fra A til Å i Lofoten? Fremme i Narvik var det godt å strekke litt på beina, nå som det var 2 timers pause til bussen gikk videre. Jeg tok turen innom Folkebiblioteket, spiste en god lunsj på bibliotekkafeen, vandret litt rundt i sentrum og nøt solen. Det var først da jeg så på skiltene ved rådhuset at jeg innså hvor langt som fortsatt gjenstår til Nordkapp. Bussen mot Tromsø snirklet seg ut fra busstasjonen, gjennom bygaten i Narvik og en liten omvei innom Nordlandssykehuset, før vi kjørte over den høye Hålogalandsbroa og startet på den indre veien nordover, gjennom skogkledte daler. Allerede i den første dalen krysset vi over i turens 8. fylke, Troms.
stoppet innom Setermoen og Bardufoss før skyggene på fjelltoppene begynte å bli lange. Vi fulgte de brede dalene i Midt-Troms, før vi igjen tok turen ut mot fjordlandskapet. I Nordkjosbotn tok vi farvel med E6 for dagen, og fulgte Europavei 8 nordover. Langs fjorden tårnet fjellene seg opp igjen, og kveldssolen lyste opp fjelltoppene i et gyllent lys, mens vi kjørte langs den lille kyststripen mot Tromsø. Ved ankomst Tromsø kjørte vi forbi Isakskatedralen, badet i varm kveldssol. Vi kjørte gjennom trange bygater. Det var omkjøringer både for veiarbeid og for musikkfestivalen Rakettnatt, som ble arrangert denne helgen. Jeg visste ikke om festivalen på forhånd, så det var ikke billetter å få tak i. Planen hadde alltid vært å ta en ekstra natt her i Tromsø. Det føltes for galt å bare haste videre fra Nordens Paris uten å ha fått sett noe som helst. Etter 10 timers reise dagen før følte jeg meg ordentlig sliten, og jeg kom meg ikke ut før i 11-tiden. Lotte på jobb hadde anbefalt at jeg burde ta turen innom Tromsø bruktbokhandel og Legoloftet og få en godteributikk for meg stedet var. Det bugnet over av tegneserier og fantasybøker og spill, og på Legoloftet var legoeskene stablet opp til taket. Etterpå tok jeg turen til Tromsøs arktisk-alpine botaniske hage like utenfor sentrum. Det var nok ikke riktig tidspunkt å reise dit for å se blomstringen, men det var fortsatt noen få flotte blomster igjen. Det var fint nok til at et par hadde viet seg her i den botaniske hagen i finværet. Tilbake i sentrum besøkte jeg Polarmuseet. Et nokså rart museum som virket å være satt sammen i 3 helt forskjellige tidsepoker. Første etasje så ikke ut til å ha vært oppdatert siden 90-tallet.
men absolutt et interessant museum. Og fra Bryggen til museet fikk jeg med meg avgangen til nordgående hurtigruta. Bussen videre nordover gikk sent på ettermiddagen, så jeg hadde nesten en hel dag til i Tromsø. I dag var det Tromsdalen-siden som står for tur. Jeg tok den dyre fjellheisen, 445 kroner for tur-retur, men utsikten over Tromsø, resten av Tromsøya og fjellene og fjorden i bakgrunnen denne strålende dagen i august var verd hver krone. Etter en veldig tidlig middag tok jeg turen innom Ishavskatedralen. Det var fint å sitte og ta inn inntrykkene fra den uvanlige og flotte katedralen. Selv da det dukket opp en buss med cruiseturister, så viste turistene katedralen ærbødighet og respekt. Så med Ishavskatedralen bak meg, så er det på tide å si takk for 44 fine timer her i Tromsø. Nå er det tid for neste del av reisen. Det er litt over 6,5 timer til Alta, og det skal vi reise nå i kveld. Det går altså kun én buss om dagen fra Tromsø til Alta, og den går klokka 4 på ettermiddagen. Jeg steg på ved Ishavskatedralen. Denne kveldsbussen ga meg de største positivene og overraskelsene på turen. Jeg hadde hørt mye om den vakre naturen i Nordland, men jeg var ikke forberedt på hvor vakkert det var i Troms. Ettermiddagssolen badet landskapet og fjellene i et vakkert lys. Vi kjørte på dårlige veier til første ferjekryssing ved Breivikeidet. Etter ferjeoverfarten fra Breivikeidet til Svensby kjørte vi gjennom den smale dalen gjennom Lyngsalpene, og langs den smale fjorden Kjosen tårnet fjellene seg opp. Et nydelig og dramatisk landskap som jeg kommer til å huske lenge.
Dagens andre ferjeoverfart var fra Lyngseidet til Olderdalen. Solen hadde nå klatret nok ned på himmelhvelvingen til at lyset rørte fjelltoppene og badet området og de små haugskyene i et fint fargespill. Når man kjører gjennom et slikt landskap, er det som et eventyr. Etter Storslett roer landskapet seg noe, men i stadig synkende sollys byr naturen seg frem på en spektakulær, men lun måte. I løpet av et kvarters pause i Burfjord får jeg tatt bilder av de siste solstrålene over taggete tinner i horisonten. Resten av turen til Alta foregår i nattemørket. Og i mørket krysset vi også over i turens 9. og siste fylke, Finnmark. Jeg fikk en god natts søvn på hotellet. Det var ikke så mye som skjedde her på torget i Alta sentrum denne mandag formiddagen. Nå er det snart tid for noen av de siste stegene på veien til Nordkapp. Det første av de, og den nest siste bussen, er fra her i Alta til Honningsvåg. Da har vi kommet til Magerøya, og det er jo der Nordkapp er. Så et ordentlig godt steg videre nå i dag. Dagens buss skulle ta meg nesten direkte nordøstover, over vidder og langs fjorder.
Vi stoppet innom flyplassen i Alta uten å ta med noen passasjerer, og etter å ha krysset den lakserike Altaelva begynte vi på oppstigningen mot viddene. Endelig kom vi frem til det Finnmark jeg alltid hadde sett for meg. De åpne viddene brer seg ut mot horisonten i alle retninger, og bare den grå streken av Europaveien deler viddene. Jeg får sett reinsdyr for første gang i mitt liv, og bussen må stoppe opp for reinsdyr i veibanen. Vi følger elva ned mot Skaidi, før veien stiger opp på vidda igjen. Oldafjord er et knutepunkt for kollektivtransporten, og her kan man bytte buss i retning av både Honningsvåg, Karasjok, Hammerfest eller tilbake til Alta. Vi fortsatte langs vakre Porsangerfjorden forbi små husklynger i et rolig fjordlandskap.
Den 6,5 km lange Nordkapptunnelen tok oss over til Magerøya og til Honningsvåg, det siste tettstedet før Nordkapp. Velkommen til Honningsvåg. Det ble en litt lengre tur enn planlagt. Bussen ble nesten en halvtime forsinket på grunn av veiarbeid. Men nå er jeg her i Honningsvåg. Det er under 40 km igjen til Nordkapp. De får vi prøve å se om vi kan få tilbakelagt i morgen. Men nå så vi bruker litt tid i Honningsvåg i kveld. Voice-over fortellerne her igjen på grunn av dårlig lyd på opptaket. Med vanlige lokal- og regionalbusser kommer du ikke lenger nord enn til Honningsvåg. Og det er fortsatt 40 km igjen til Nordkapp. Da blir løsningen å bestille såkalt fleksibel transport. Fleksibel transport er offentlig transport til de stedene som ikke har så stor bosetning eller ikke stort nok trafikkgrunnlag for en fast rute. Der er det ofte en taxi eller en minibuss som kjører denne ruta. Du kjøper en vanlig kollektivbillett for turen, og det er det som gjør at jeg ser på denne turen som gyldig for mitt bussprosjekt. Jeg skal mot Skarsvåg, et fiskevær lenger nord her. Så får vi se om transporten dukker opp. Det var ingen overraskelse at jeg var den eneste reisende mot Skarsvåg denne morgenen. Dermed ble det en taxi som kjørte ruten, og ikke en minibuss. Været var strålende også denne morgenen, og kjøreturen over Magerøya var spektakulær. Sjåføren svarte velvillig på mine spørsmål om stedene vi kjørte forbi, og han slapp meg av på parkeringsplassen i nærheten av det siste veikrysset før Nordkapp. Men ikke lenger kan jeg komme med offentlig kollektivtransport. For krysset mot Skarsvåg er det omtrent 12 km igjen til Nordkapp, og de kilometerne skal jeg ta til fots. Været kunne jo ikke vært bedre enn det jeg har fått. Det er ca. 10 grader, sol og på grensen til genservær. Jeg har til og med smørt meg med solkrem, klok av skade etter å ha fått litt for mye farge på Lindesnes. Turen starter med en bakke på 250 meter med høydeforskjell opp til Nordkapp-platået. Så da er det bare å ta fatt på turen. Når jeg først er ute, får jeg en helt annen nærkontakt med naturen. Jeg kan stoppe opp og se reinsdyrene løpe forbi, og det gjør meg ordentlig glad inni meg. Ok, da har jeg kommet til toppen av den lange oppoverbakken. Det er flere, men dette var hovedstigningen. Den var akkurat like lang som forventet, men heldigvis ikke så bratt som vi fryktet. Nå er det ca. 7,5 km igjen til Nordkapp.
Etter å ha forsert den siste bratte bakken, ser jeg endelig Barentshavet, og de bratte skrentene ned dit. Kuppelen på Nordkapp-senteret stikker opp i horisonten, og med de siste stegene på turen er jeg fremme ved veis ende, Nordkapp. Det har for meg vært en mer fantastisk reise enn jeg hadde sett for meg da jeg satt i ro og fant alle rutene og planla turen. Jeg har klart å reise fra Lindesnes til Nordkapp med bare lokal- og regionbusser. Så etter 42 busser, en rutebil, 2 ferger uten buss og 26 kilometer til fots, så har endelig ankommet Nordkapp. Det går altså an, vel nesten, å reise fra Lindesnes til Nordkapp kun med lokal- og regionalbusser. Det har vært en lang, fin reise, og jeg har blitt bedre kjent med landet mitt og alt det har å by på. Så har jeg i hvert fall funnet veldig mange steder jeg vil tilbake igjen, men det får bli kanskje neste år. Takk for følget. Nå gjelder det å komme seg hjem igjen. Hverdagen kaller, og på mandag så er det jobb igjen. Så det var det. Lindesnes til Nordkapp med bare lokal- og regionalbusser. Tenk at det gikk, og det gikk som smurt. Takk til alle bussjåførene som fikk meg trygt fra sør til nord i landet, spesielt til de som kjørte meg mellom Stokkvågen og Kielbukhavn i Nordland. Kun 2 ganger var vi forsinket, og forsinkelsene hadde heller ingen konsekvenser for reisen min. Med noen bilder fra hjemturen tilbake til Stavanger takker jeg igjen for følget.